Vi må helt tilbake til 70-tallet for å se starten på Heimdal videregående skolestruktur som gir unge utøvere sjansen til å kombinere skolegang med idrett. Like sør for Trondheim, spyr det ut toppidrettsutøvere. Det er noe helt spesielt med idrettskulturen her oppe. Den står sterkt og vi har den i veggene her på skolen, sier Arve Wold, viserektor ved Heimdal VGS. Døren åpen. Viserektor Arve Wold sier at her på Heimdal videregående skole skal det holde dørene og mulighetene åpne for at elever med talent for idrett skal kunne kombinere det med skole på en skreddersydd måte. Da VG var på besøk, hadde det vært en ekstra spesiell helg for tidligere elever ved skolen. Ikke bare tok Johannes Høsflot Klæbo dobbeltseier på Lillehammer, men Sondre Nordstad Moen leverte tidenes raskeste maratonløp av en europeer. Jan Schmid og Jørgen Grobak leverte verdenscupseier for kombinert gutta. Samtidig som Johan André Forfang fikk pallplass i hoppbakken, og Marit Røsberg Jacobsen bidro for Norge i håndball-VM denne måneden. Ja, dere ser at det er mange som har lyktes akkurat nå. Men sånn har det vært en kultur for i mange, mange år. Viserektoren, som også var lærer på idrettsfag tidligere, har sett slike typer resultater flere ganger. Han fortalte tidligere på dagen vaktmesteren ved skolen om VGS kommende besøk og fikk svaret, det var jo på tide at noen fikk øynene opp for oss. Utvalgte elever med suksess etter Heimdal VGS. Hopp, kombinert, langrenn. Skiskyting, håndball. Friidrett, skolen har tilrettelagt for kombinasjonen toppidrett og utdanning siden 70- og 80-tallet, så kunnskapen om hvordan det skal gjøres har blitt videreført over generasjoner. Mens mange ser på privatskolen Norges toppidrettsgymnas, NTG, som talentfabrikken fremfor noen i Norge, så har den offentlige skolen, Heimdal, funnet et alternativ. Siden det er et gratisprinsipp i den offentlige skolen så er vi avhengig av et tett samarbeid mellom skole, krets, klubb og forbund. I tillegg til idrett så står utdanningen og skole i fokus. Med både flinke trenere med erfaring fra idrett og lærere får vi det til. Her kommer også tidligere elever som har blitt utøver tilbake for å bidra til å videreføre de gode tradisjonene. Det er mange som vender tilbake. Roar Jøkelsøy var jo for eksempel her som trener før han ble ansatt i Tyskland. Tidligere verdenscupløper i langrenn Mai Helen Nymoen og Espen Emanuelsen er i dag to av dem som har ansvaret for unge håpefulle på Heimdal. De møter VG på skitrening, før dagslyset har rukket å komme frem over Saupstad skisenter nær skolen. Der 60 skiskyttere og langrennsutøvere gjør seg klare til hurtighetstrening. Det er ikke lenge siden Johannes Høsflot Klæbo var en av gjengen. Det som er spesielt med han er at han har lyktes og blitt nummer én. Men her er det en utrolig god kultur hvor alle bidrar til at det blir best mulig for samtlige, sier Espen Emanuelsen. Det er fortsatt sånn at det planlegger økte med for eksempel Johannes. Når han er hjemme her på sommeren, så tar han kontakt for å trene med dem. For Klæbos tidligere medelever Jo Svinsås, 20, Benjamin Dale, 19, og Erik Husby, 20, betyr det mye.